Du tar vinne på dårlige dager nå, Mats, og snopper du dette der? Nei, det ordentlig. Dårlig kamp vi har spilt, så vinner vi, så jeg vet ikke, men i dag hadde vi marginer på vår side. De hadde noen store sjanser der og sånne ting, så det jevner seg ut, så det godt å se. På hvilken måte er det den dårligste kampen dere har spilt? På hvilken måte er det den dårligste kampen dere har spilt? Nei, altså vi kommer ikke opp til på vår standard hvor vi har lyst til, men King spiller bra dem også, men vi finner en vei å vinne på, og det er det viktigste for sånne her dager. Nei, det er Stanley Cup-finale, det er ikke, man vet ikke hvor ofte man får oppleve det, så det er jo, man får gille av legget, som man sier på sent, skal bare kjøre på og sånt. Hva vil dere gjøre annerledes i kampen i LA nå, for å... Altså egentlig skal for min del skal vi spille 4-3 sånne dårlige kamper til, så lenge vi vinner, så det er bare viktigst å vinne. Det er slutspill, og spiller man en kamp, så er det en glemt neste kamp. Nesten drill og hockey, dette. Ja, vi får... hva som gir deg resultater, det får vi spille.